Ja, da er vi kommet til eksempel 8. Og det vi skal gjøre først, det er rett og slett å ta et raskt overblikk over det vi skal gå gjennom i dag. Temaet i dag, altså kundekrav og hvordan vi skal kunne ta hensyn til ulike kundekrav. Og vi skal gå tilbake til eksempel 4, det som vi hadde for 2 uker siden. Og gjeninnføre da direkte leveransene, sånn som vi hadde. Og så skal vi plusse på at kundene har kommet med ønsker om hvordan de vil ha varene levert, eller hvor de vil ha varene levert ifra. Så vi har altså eksempel 4 her, med ulike kundeønsker. Og jeg har forsøkt å illustrere da med litt tjukkere piler kundeønskene, slik at de som er litt feitere her, illustrerer da preferansene. Slik at kunde 1 for eksempel, han ønsker primært leveransene fra fabrikk 1 eller fra fabrikk 2, det vil si altså direkte leveranser. Så kunden ønsker helst leveranser fra fabrikken. Kunde 2, der er det tjukkere grein fra lager 2, så han ønsker altså å få leveransene sine fra lager 2. Kunde 3 ønsker primært å få varene fra lager 1, mens kunde 4 ønsker primært å få varene fra lager 2. Så det er utgangspunktet vårt. Og dataen våre, her har jeg da forsøkt å utheve da leveransene med sånn grå bakgrunn. Dette her er den dataen vi hadde i eksempel 4. Her er kostnadene ved å levere fra produsentene til lagrene, og her er kostnadene ved å levere fra produsentene og direkte til kundene. Dette er da enhetskostnadene våre. Og dette var kostnadene ved leveranser fra lagrene til kundene. Og så hadde vi altså 3 ulike vareslag. Slik at i den figuren her nå, for eksempel fra fabrikk 1 til lager 1, den greina der, som illustrerer hvor mange enheter vi vil fabrikk 1 levere til lager 1, den må vi nå dele inn i 3 stykk. Så vi må ha en ny indeks her for henholdsvis vare 1, 2 og 3. Slik at og her kundene har da sine behov lista på vare 1, 2 og 3. Hver av kundene. Så dette er akkurat som i eksempel 4. Og vi hadde gitte kapasiteter for varene. Og vi kan sammenligne kapasitetene hos produsentene da, med etterspørselen hos kundene. Og da hvis vi summerer her, så vil vi se at sumkapasitet for alle hver av varene her er større enn sumbehovet for hver av varene. Slik at vi er i stand til å dekke etterspørselen at det var 1, vi kan dekke etterspørselen at det var 2, og vi kan dekke etterspørselen at det var 3. Så det kan vi finne ut på forhånd her ved bare å rett og slett å kontrollere. Disse her er kundeønskene som er nå skissert med grå bakgrunn her. De skal vi ta hensyn til i modellen vår ved å putte på et parameter som har et ett-tall langs de greinene som er slik at leveransene tilfredsstiller kundeønskene. Så det betyr altså at den greina her, X1 til kunde 1, så blir det node 5, altså den greina her har indeksen 1,5. Der skal vi putte på en parameter som har verdien 1 langs den greina, og også fra 2 til 5. Mens for eksempel fra 3 til 5, vil da få en parameter 0, for at den leveransen er ikke i tråd med det kunden ønsker. Så det vi trikser her når vi skal ta hensyn til kundeønskene, er rett og slett å føye på et nytt parameter, som ligner veldig på beslutningsvariablene våre, men som vi da har gitt en verdi på forhånd, som vi da angir med et ett-tall, hvis greina er i samsvar med kundeønskene, og så nuller vi dem ut, hvis, og putter på null da, hvis greina ikke er i tråd med kundeønskene. Så vi skal altså putte på et ett-tall på grein 1,5 og 2,5 for å tilfredsstille node 5, altså kunde 1. Kunde 2 eller node 6, da skal vi putte et ett-tall på grein 4,6 for eksempel. For å angi at det er da en grein som er i tråd med kundeønskene. Så det er trikset vårt som vi skal benytte i dag. Vi skal angi ett-tall langs de greinene som tilfredsstiller ønskene, og det skal vi gjøre ved å putte på et
nytt parameter. Eksempel 8 starter altså med utgangspunkt i eksempel 4, og da vet vi at vi har tilstrekkelig kapasitet. Så da trenger vi ikke restordre, da kan vi rett og slett starte med å maksimere de leveransene som da er i tråd med kundeønskene. Altså de leveransene som skjer langs de greinene som er angitt med litt feitere type her, og som vi da skal indikere med et ettall. Så det blir trinn 1 i eksempel 8, at vi skal maksimere kundeønskene. Uten at vi leverer for mye, så vi skal være innom den problemstillingen. Og så, i trinn 2, så minimerer vi kostnaden. For det er jo det vi ønsker, å gjøre det på billigste måte, selvsagt. Men da uten at vi reduserer mengden av oppfylte ønsker. I eksempel 9, så skal vi endre en del av tallene våre, vi skal endre kapasitetene og litt av etterspørselene. Slik at da skal vi benytte de tallene vi brukte i eksempel 6. Så da skal vi bruke kapasitetene og etterspørselen fra eksempel 6. Og da hadde vi underkapasitet, for da i det tilfellet så hadde vi en felles produksjonsressurs. Fabrikk 1 hadde et gitt antall timer den kunne benytte, og vi var ikke i stand til å finne ut hvor mye den kunne produsere av produkt 1, 2 eller 3. Fordi at det var jo avhengig av hvor mye som da ble produsert av andre produktene. Så i en sånne situasjoner så må vi da altså først minimere restordrene for å finne ut om vi, hvor mye vi er i stand til å levere. Og i det eksempelet så husker vi at vi hadde underkapasitet, så vi fikk faktisk en del restordre da. Så det første trinnet, vi må minimere restordrene for å sikre at vi da leverer så mye som råd. Og så i trinn 2 så maksimerer vi kundeønskene, hvor mye av disse leveransene kan da skje i tråd med disse preferansene som er listet opp med litt tjukkere greiene her. Og trinn 3 så skal vi minimere kostnaden uten at restordrene øker og uten at vi får reduksjon i oppfylte kundeønsker. Så da blir det 3 trinn her. Og i eksempel 10 så skal vi gjøre en bitteliten modifikasjon av eksempel 9, for da skal vi si at vel, vi, greit nok, vi skal prøve å tilfredsstille kundene, men det skal ikke koste oss alt for mye. Vi er ikke villige til å bruke hva som helst av penger på å tilfredsstille disse ønskene her. Så vi skal nå legge på en øvre grense og si at vi skal levere i tråd med kundeønskene så mye som mulig, men ikke mer enn at det er en merkostnad på 5000. Og da må vi, i og med at vi har underkapasitet, først minimere restordrene, sørge for at vi produserer så mye som mulig i hvert fall. Så minimerer vi kostnaden. Finn ut hvor billig kan vi gjøre dette her. Og dette tilsvarer jo eksempel 6. Dette blir så langt, så dette er akkurat det samme som eksempel 6. Med unntak av at vi i dette tilfellet her har direkte leveransene. De hadde vi droppet i eksempel 6 da. Men så langt så er dette her eksempel 6. Og så skal vi maksimere oppfylte kundeønsker, men uten at kostnaden som vi fant her i trinn 2 øker med mer enn de 5000 som vi hadde sagt at den var tillatt økningen. Så det blir en bitteliten variasjon i forhold til eksempel 9. Så eksempel 10 er den eneste forskjellen der, at vi bytter om rekkefølgen på trinn 2 og 3. Her maksimerte vi kundeønskene, og så minimerte vi kostnaden. Nå ser vi at vi er ikke interessert i å bruke hva som helst av penger på tilfredsstille kundeønskene, så vi minimerer kostnaden i trinn 2, og så i siste trinn maksimerer vi kundeønskene. Hvor mye kan vi oppfylle av kundeønskene? Det er da, kan du si, eksempel 8, 9 og 10. Så skal vi, oi, her har vi gått glipp av, ta med oss alt sammen her. Det vi skal gjøre i eksempel 10.1, det er noe helt nytt. Vi skal nå anta at vi får penger for de varene vi selger.
Så langt så har vi jo bare minimert kostnader og ikke hatt inntekter i det hele tatt. Vi. Og for å unngå den trivielle løsningen at vi har null i kostnader, for den billigste måten å gjøre dette her på er selvsagt å levere ingenting. Så det vi har gjort så langt for at vi ikke skal ende opp i en nullløsning er jo rett og slett at vi har sagt at restriksjonene når det gjelder å tilfredsstille kundeønskene er at vi skal levere minst så mye som de har bestilt. Vi har satt som restriksjon at vi skal levere større eller like det kvantumet kundene har bestilt. Det har vi måttet gjøre for at vi ikke skal ende opp med null i kostnad og levere ingenting. For hvis vi hadde hatt som restriksjon at vi skal levere inntil etterspørselen, så hadde vi droppet alle levert. Men nå, når vi maksimerer resultatet, så kan vi bruke etterspørselsrestriksjoner på sin normale form og si at vi leverer inntil det kvantumet kunden har bestilt. Vi kan ikke levere mer, for kunden er ikke villig til å kjøpe mer enn la oss si 500 stykker. Hvis den har bestilt 500 stykker av varien, så kan vi ikke prakke på kunden 1000 stykker. Selv om vi hadde hatt kapasitet til det. Så, da har vi, så i dette tilfellet her, så skal vi nå bruke vanlige restriksjoner om at vi har leveransene bare mindre eller like etterspørsel. Og da maksimerer vi altså resultatet. Da har vi inntekter på varene våre. Så da tar vi inntektene minus kostnaden, og så maksimerer vi det. Og i en sånn situasjon så trenger vi ikke restordre. For at eneste grunnen for at restordre, det var å putte på at vi da kunne tilfredsstille disse restriksjonene om at vi skulle levere minst like mye som etterspørselen. For hvis vi hadde underkapasitet, så var det ingen sjanse for oss til å levere like mye som etterspørsel. For vi hadde ikke nok kapasitet. Derfor så måtte vi putte på restordre for at restordrene pluss det som vi faktisk leverte skulle dekke etterspørselen. Men nå trenger vi ikke restordre, for at hvis vi ikke kan levere, så kan vi ikke levere. Vi skal levere bare mindre eller like etterspørselen. Og da kan vi altså droppe restordrene. Så første trinn her er å maksimere resultatet, som er det vi egentlig burde ha gjort hele tiden. Og så i trinn 2 så skal vi maksimere verdien av oppfylte kundeønsker. Så langt så har vi maksimert antall stykk. I eksempel 8, 9 og 10 så har vi maksimert antall enheter levert i tråd med kundene sine ønsker. Men problemet der er at vi summerer antall produkt 1, antall produkt 2 og antall produkt 3, som kunne være tannbørste, TV-apparat og lastebiler. To lastebiler, en tannbørste og et TV-apparat. Det blir sum 4 stykk, men det er en sum som er helt meningsløs. Men hvis vi maksimerer verdien, så maksimerer vi et kronebeløp, og da har vi en felles enhet. Og da vil jo en lastebil være mye, mye mer verd enn en tannbørste, selvsagt. Så det vil komme med her. Så nå skal vi maksimere verdien av kundeønskene, som da er langt mer meningsfullt enn å maksimere en sum som kan være hummer og kanarie. Det kan altså være tannbørster, lastebiler og så videre, sånt, som er helt meningsløst egentlig. Så det er da eksempel 10.1. Og i eksempel 10.2 så skal vi snu på rekkefølgen. Da skal vi først maksimere verdien av oppfylte kundeønsker, og så skal vi maksimere resultatet. Problemet her er jo at sånne kundeønsker kan løses på mange måter. Nå har vi vært gjennom eksempel 8, 9 og 10, og så 10, 1 og 10, 2, så blir det egentlig 4-5 varianter her av samme problem. Og vi har altså, hvis vi ser på dette her, så har vi 4 ulike løsninger. Den løsningen som vi skal gjøre først, der vi minimerer restordrene, da får vi restordrene på 383 stykk. Hvis vi kjører den løsningen der vi maksimerer resultatet, så får vi et resultat på 3.670.000. Hvis vi bruker den løsningen der vi maksimerer verdien av kundeønskene, så får vi størst mulig verdi av kundeønskene på 4.445.000. Og hvis vi i stedet for å redusere eller minimere udekket leveransene, kan maksimere den prosentvis andelen av leveransene som skjer i tråd med kundeønskene, altså ikke verdiene, men prosentvis i forhold til etterspørselen, så kan vi greie å dekke 93,2% av kundeønskene sånn relativt sett.
Så her har vi fire ulike målsettinger. Og da er det problemet hvilken av dem skal vi gå for. Og i eksempel 10.3, der er det vist en metode som lar oss løse det her, ved at vi rett og slett bruker teknikken fra kapittel 7 i operasjonsanalysen, som går på målprogrammering eller goal programming. Og det den tar for seg, det er rett og slett å vektlegge disse ulike målsettingene, gi en vekt på restordrene, hvor stor restordre vi skal akseptere, en vekt på totalresultatet, en vekt på verdien av kundeønskene, og en vekt på prosentvis dekt kundeønskene. Og så kan vi veie sammen disse her, og få en felles målfunksjon. Problemet her er at disse vektene er det veldig subjektive. Så det typiske er at vi først løser problemet med ett sett av vekter, og så blir vi kanskje litt misfornøyd og vil prøve noen andre vekter. Og sånn holder vi på da å prøve å feile med ulike vekter for å prøve å finne en sånn sammensetning som gir oss et fornuftig resultat. Så vi kommer ikke til å gå gjennom eksempel 10.3 i dag. Vi skal bare nevne den fremgangsmåten der. Men den er vel vist i den eksamensoppgaven som vi sendte ut i e-posten deres, så var det en link til eksamensoppgaven der. Akkurat det der er vist da. Men som sagt, problemet her med målprogrammering er at vi er avhengig av sånne subjektive vekter, slik at vi må prøve oss frem ganske mye. Så det vi skal gjøre i dag er altså å prøve å ta hensyn til kundekrav, og det er mange måter å gjøre det på. Og vi skal da først starte med eksempel 8. Her. Som da bygger på eksempel 4, som sagt. Der. Og dataen vår, det er den vi skal benytte oss av. Skal vi ha bakhodet her nå. Så det vi skal gjøre er rett og slett å modifisere regnearket vårt, der vi hadde disse dataene her. Nå er jo kundeønskene her ikke visnes med grå bakgrunn, for at de er så lyst at det ikke visnes lenger, men vi ser dem tydelig der. Så i og med at vi nå, i dette eksempelet her, kan kontrollere på forhånd at kapasitetene dekker behovene, så vet vi at vi har nok kapasitet. Og da kan vi altså løse problemet i to trinn. Først maksimerer vi leveransene i tråd med kundeønskene, og så minimerer vi kostnaden, slik at vi da får men samtidig slik at vi innfrir så mye som mulig av kundeønskene. Og det eneste nye her i forhold til eksempel 4, det er altså den parameteren K her, som angir om transport fra node F til node T av vare M samsvarer med kravspesifikasjoner. Og da altså den variabelen 1, hvis node T ønsker leveranser fra node F av vare M, og ellers er den 0. Vi skal altså putte på sånne nuller og enere her, langs disse greinene vi har i nettverket vårt. Det er det eneste nye her. Beslutningsvariabelen er altså mengden som vi hadde fra før. Da skal vi rett og slett gå løs på regnearket vårt her. Og modifisere det. Og i regnearket vårt, her har vi beslutningsvariablene våre, slik at fra node 1 til 3 av vare 1, det blir x131, av vare 2 blir x132, x134 og så videre. Så her har vi dessverre variablene våre. Og det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å putte på en parameter tilsvarende disse verdiene her, men som har da enten verdien 0 eller 1, og den skal ha verdien 1 hvis det er en leveranse som er i tråd med kundeønskene. I dette tilfellet så var kundeønskene
Det er de samme for alle varene, så vi trenger strengt tatt bare å angi den en gang, men senere så skal vi putte på litt ulike ønsker for ulike varer, derfor så skal jeg liste opp tre sånne der. Da tar jeg bare insert, putter på en ny kolonne for ønsker vare 1, og så gjør vi det samme for vare 2. Da kan vi rett og slett bare ta Ctrl Y for å gjenta det samme. To ganger Ctrl Y, så har vi fått inn tre nye kolonner her. Da kan vi skrive ønske 1, og så bare kopiere den bortover her og få ønske 2 og 3. Så tar Format Painter her sånn. Og da skal vi altså putte inn ett tall for de greinene som er. Og da vet vi at kunde 1 blir node 5. Da altså fra, og da er det fra 1 til 5 eller fra 2 til 5. Da skal vi finne de greinene her fra 1 til 5, det har vi der. Så da putter vi på et ettall for å angi at leveransene fra produsent 1 til kunde 1 er i tråd med kundeønskene her. Så vi trenger ikke blått tall, vi skal angi dette som en vanlig parameter. Så vi brukte blått for beslutningsvariablene, nå skal vi... Dette er en helt vanlig konstant. Så dette her er da direkte leveransene fra fabrikk 1 til kunde 1. Så gjør vi det fra fabrikk 2 eller produsent 2 til kunde 1. Og det er fra 2 til 5. Samme der også. Sånn. Da har vi fått lista opp disse greinene her. Fra 1 til 5 og fra 2 til 5. Så det vil si altså at alle kvanta som ligger langs disse greinene her. Vi ser at her er disse to kvantene der som ligger der. Mens her er det ingen direkte leveranser til kunde 1 fra produsent 2. Da har vi fått med den første der. Og så er det kunde 2 som da ønsker fra lager 2, altså node 4 blir dette, 1, 2, 3, 4. Fra node 4 til 6 blir dette her da. Så fra 4 til 6, da har vi her nede, fører opp et ettall der, og gjør det for alle tre varene. For at de var jo like i dette tilfellet her, så var det samme preferansene for alle varer. Og så har det kunde 3 som ønsker fra lager 1, altså node 3 til 7 blir dette her da. Da finner vi greina fra 3 til 7, det der. Og gjør det med ett tall for de leveransene, det er da i tråd med kundeønskene der. Og så kunde 4 fra lager 2, det er da node 4 til 8. Det er disse her. Så da har vi angitt parameteren K, for å si det sånn. Og i og med at det står nulla i alle andre cellene her nå, hvis vi ganger gjennom mengdene her med disse koeffisientene her, så vil vi nulle ut alle leveransene som ikke er i tråd med kundeønskene. Og vi vil bare få med kundeønskene. Så vi kan beregne totale kundeønsker her. Totalt oppfylte kundeønsker kan vi beregne ved rett og slett å bruke en sumproduktfunksjon på samme måte som kostnadsfunksjonen var. Vi tar mengdene og multiplisere med den koeffisienten her. Så den summen her nå er altså produktet av
disse mengdene her, multiplisert med disse koeffisientene her borte. Og da har vi nullet ut alle leveransene som ikke er i tråd med kundeønskene, og fått lista med bare de leveransene som er i tråd med kundeønskene. Og dette der er det vi ønsker å maksimere. Så dette blir vår målfunksjon her. Og dette her er altså målfunksjonen vår, 8.1. Vi skal maksimere H, det er kalt. Og den er lik null gange x1-3-1 pluss null gange x1-3-2 pluss null gange x1-3-3. For der var det, disse leveransene, der var ikke med blant kundeønskene. Null gange x1-3-1 pluss null gange x1-3-2 pluss null gange x1-3-3. Og neste er også null. Her har vi x1-4-1, x1-4-2 og x1-4-3. Og alle koeffisientene her er også null. Så det blir pluss 0x1-4-1 pluss 0x1-4-2 pluss 0 gange x1-4-3. Og så neste. Det blir x1-5. Og det er jo fra produsent 1 til kunde 1. Og kunde 1 ønsker leveranser fra produsent. Så der har vi et ett-tall. Så da blir det 1 gange x151 pluss 1 gange x152 pluss 1 gange x153. Da blir det 1 gange x151 pluss 1 gange x152 pluss 1 gange x153. Så da har vi fått summert alle leveransene fra produsent 1 til kunde 1. Og det er i tråd med ønskene. Og sånn fortsetter vi. Helt til vi kommer til den siste linja. Som er fra lager 2 til kunde 4, altså fra node 4 til 8. Så er det x481 gange 1. Og så blir det 1 gange x482, og så blir det 1 gange x483. Så den siste linja etter slutt blir da 1 gange x481 pluss 1 gange x482 pluss 1 gange x483. Men her er det jo da veldig mange linjer med null også innimellom her. Så det er målfunksjonen vår. Og matematisk så ser den sånn ut. Vi tar koeffisienten K, som altså er 1 hvis leveransen er i tråd med kundeønskene, og 0 hvis leveransen ikke er i tråd med kundeønskene. Og så ganger vi med mengden her. Og det gjør vi for alle greiene i nettverket. Så den målfunksjonen her tar rett og slett bare koeffisienten K, som er en parameter som er enten 0 eller 1. Og den er kun 1 hvis mengden her skjer i tråd med kundeønskene. Og på den måten så får vi nulla ut alle mengdene som ikke er i tråd med kundeønskene. Så den summen her vil rett og slett bare ta med de kundeønskene som er i tråd med det kundene har spesifisert i utgangspunktet. Og da ser vi at vi har en mengde nuller her som da rett og slett nuller ut masse av disse mengdene her. Så det blir målfunksjonen vår. Så da skal vi endre oppsett i solver. Flytte målfunksjonen til å maksimere kundeønskene her. Da går vi på objektiv her.
markere celler med totalt oppfylte kundeønsker og trykker på pluss, og har da fått flyttet målfunksjonen til ønsket her. Da markerer vi den med rødt for å angi at dette her er nå målfunksjonen vår. Og totalkostnaden er nå ignorert, så den tar vi bare svarta ut for å si det sånn. Hvis vi ser på modellen vår her nå, så skal vi altså ta den her litt lenger ned, så tror jeg. Nå er altså problemet formulert sånn at vi skal maksimere totale kundeønsker, sånn som målfunksjonen skrev der borte. Og restriksjonene våre er akkurat sånn som i eksempel 4, at det hver produsent produserer og leverer fra seg av vare 1, 2 og 3, bare mindre enn lik de kapasitetene produsenten har. Det blir disse her restriksjonene der. Og så kommer lagrene, materialbalansene, som sier at det som kommer inn på lagret av vare 1, 2 og 3, bare minst like mye som det som går ut av lagrene av samme varene. Og det blir da disse restriksjonene der. Og så kommer restriksjonen som sier at totalvolumet av det som er kommet inn på lager 1 og 2 må være mindre eller like den kapasiteten som lagret har. Og det er da disse her som sikrer at vi da ikke bruker mer plass på lagret enn det som er på lagret. Og så hadde vi da restriksjonene våre, etterspørselrestriksjonene, som sa at det som kundene mottar, som kommer inn til kundene, må være minst like mye som det de etterspør. For hvis vi hadde hatt mindre lik der, så ville vi levere ingenting. Så her sa vi at det som skulle leveres skulle være minst like mye som etterspørsel. Så det var restriksjonene er akkurat samme som i eksempel 4, og beslutningsvariablene, mengdene er akkurat den samme som i eksempel 4. At nå har vi flyttet målfunksjonen til kundeønskene våre. Hvis vi nå prøver å løse dette her, trykker på solve her oppe, så ser du at da fikk vi ganske mye kundeønsker oppfylt her. 7662,5 enhet er da totalmengden av ønsker som er oppfylt. Men det er et lite problem her. Se på kunde 1. Hvor mye har kunde 1 fått? Han har fått rikelig. Så dette her er ikke en god løsning. Disse restriksjonene som vi tidligere sa som måtte være større eller like behovet for å unngå at vi ikke leverte noe som helst, kom i nullløsninger, de har nå gjort at vi pøser på med varer til kundene for å få mest mulig oppfylte kundeønsker. Vi ser at kunde 1 her får 700 av vare 1, men han har bare bedt om 400. Han får 1050 av vare 2, men han bedt om bare 700 og så videre. Så det er problemet vårt. Så vi må rett og slett korrigere den restriksjonen her. Disse etterspørselrestriksjonene. Nå kan vi ikke si at vi skal levere minst like mye som etterspørselen. Nå må vi si at vi skal levere akkurat like mye som etterspørselen. For ellers så får vi maksimering av oppfylte kundeønsker her til å bli urimelig stort. Så vi må altså korrigere den restriksjonen her. Etterspørselsrestriksjonen må gjøres om til en likhet. Og så kjører vi solve en gang til her. Og da ser vi at nå har vi altså levert akkurat det vi skal. Og da er vi i stand til å levere 6712,5 stykk i tråd med kundeønskene. Hvis vi ser på total etterspørsel her, hvis vi
kikker på dette her, så ser vi nederst, så har Excel listet opp som sånn shortcut her, at summen 7050. Så total etterspørselen 7050 stykk, totalt alle varene. Og vi har ikke greid å levert alt, ser vi. Vi har greid å levert 6712 i tråd med kundeønskene. Så resten har da skjedd på litt andre måter enn det som egentlig er kundene sin første valg, for å si det sånn. Men vi har nesten greid å levert alt sammen. Ganske mye av det. Så det var trinn 1 her. Det neste trinnet, dette her blir da kallet her for eksempel 80 da. Det neste trinnet er da å løse på nytt, men da kopierer jeg hele arket, bare drar det bortover her, hold nede kontrolltasten før jeg slipper. Da ser dere at markøren har fått et plusstegn. Og så slipper vi, og da har vi fått en kopi av arket. Og det vi nå skal gjøre, det er å ta hensyn til kostnadene våre. For vi har jo ignorert disse kostnadene her. Så nå skal vi flytte målfunksjonen til kostnadene i stedet for. Markere den her med rødt. Og så går vi inn i solver. Og klikker på objektiv og plusstegn. Da har vi flyttet målfunksjonen vår til celler med totalkostnad. Problemet er at den default-verdien her er jo maksimering, så da må vi gå ned, klikke på cella F23, som nå den nye målfunksjonen, og så går vi ned hit og endrer den fra maximize til minimize. Vi skal minimere kostnaden. Disse kundeønskene våre nå, på 6712,5, det er jo det maksimale vi kan få oppfylt. Så nå skal vi gjøre om dette som var en målfunksjon, skal vi nå gjøre om til en restriksjon. Da har jeg brukt opp. Brukt farget grønt der. Men så må vi sørge for at det som blir levert her ikke skjer på en dårligere måte, for å si det sånn. Vi skal fortsatt ha like mye leveranser i tråd med kundeønskene som før. Så derfor så kopierer jeg den verdien her, ta Ctrl C, så limer jeg den inn under, velger Paste Special og Values, limer inn verdien her. Så kaller jeg dette for max oppfylte kundeønske. Dette er da den verdien som vi maksimerte i sted, som vi fant. Og da skal jeg legge på en ny restriksjon. Vi skal altså nå minimere kostnadene våre, men legge på en restriksjon som sier at målfunksjonen vår i sted, som maksimerte kundeønskene, den skal ikke bli dårligere. Så den cellen her må nå legges til som en restriksjon. Markere cellen, det har vi allerede gjort. Går inn på Constraints, trykker på pluss. Og så ser vi at totalt oppfylte kundeønsker skal være større eller lik den forrige optimalverdien vår. Så nå ser vi altså at kundeønskene våre som vi oppnår her, skal være minst like mye som det vi hadde fra før. Så vi har altså lagt inn en større likhetsrestriksjon. Vi vet at den kan aldri bli større enn dette her. For dette er den maksimale verdien. Så den vil bli akkurat lik. Men det er viktig at vi nå kopierer inn verdien her. For at det kan være desimalverdier utover her nå, som gjør at hvis vi hadde skrevet inn tallet for hånd, så kan vi få rett og slett en litt annen verdi enn det som egentlig er optimalverdien. Så hvis dere ikke kopiere verdien, så må dere passe på at dere legger inn en verdi som gir litt slingringsmål. Hvis den skal være større eller lik den verdien her, så kunne dere skrive inn en verdi som var bittelitt mindre, for å være sikre på at dere fikk en mulig løsning. Hvis dere skriver inn en verdi som ser ut å være lik, men som kanskje er litt større, for at den verdien her er egentlig kanskje 4999 et eller annet. Og hvis dere da skriver 6712,5, så blir det umulig. For at det er bare 0,499 som er mulig. Så derfor så kan det være lurt å i så fall gi det et litt slingringsmål her, og gjøre den her litt mindre. Så hvis dere ikke kopierer verdien, så er det viktig at dere gjør mulighetsområdet litt romslig. Bitte mer romslig enn det som det er i utgangspunktet. Men kopierer dere verdien, så er dere trygge. Sånn. Da
er altså problemet, sånn som i sted, at vi skal nå minimere kostnaden. Men vi har puttet på en ekstra restriksjon som sier det at oppfylte kundeønsker skal være minst like mye som maksimalt oppfylte kundeønsker. Og så har vi selvsagt de andre restriksjonene, sånn som vi hadde i eksempel 4 og så videre. Så da løser vi problemet, trykker på solve her. Og da ser vi at i sted så var kostnaden vår 992.375. Nå har de redusert til 960.000, altså over 30.000. Men vi har samme oppfylte ønsker. Så vi har rett og slett bare funnet en billigere måte å gjøre det på. Så trinn 2 her er avhengig av at den løsningen vi fant her ikke var unik. Hvis den løsningen her bestod av kun en mulig løsning, så ville trinn 2 her være overflødig, for da ville vi ikke få en forandring her. Men heldigvis så var det altså mange måter å gjøre dette her på, og vi har nå funnet den billigste måten å gjøre det på. Så derfor er det at vi har benyttet oss av trinn 2 her. Så i eksempel 8 så startet vi altså først med å maksimere kundeønskene våre. Men trikset var da at vi måtte gjøre om etterspørselsrestriksjon til likhet. Vi kunne ikke ha større enn lik, sånn som vi vanligvis har hatt da. For hvis vi hadde hatt større enn lik her, så vi at da leverte vi for mye. Så vi må gjøre om etterspørselsrestriksjon til en likhetsrestriksjon. Og så maksimerer vi kundeønskene. Så kopierer vi det arket til et nytt ark. Og på det nye arket så endrer vi målfunksjonen i solver. Flytter den fra å maksimere kundeønskene til celler for totalkostnaden vår. Og så minimerer vi totalkostnaden vår. Men så må vi da legge på en restriksjon som sørger for at løsningen vi fant i sted i trinn 1, ikke blir dårligere, slik at vi putter på en restriksjon som sier at kundeønskene våre skal være minst like stor som dem vi hadde i sted. Og da har vi fått løsninger på dette problemet her. Og dette eksempelet her var altså slik at vi kunne løse det uten restordre, for at vi var på forhånd i stand til å finne ut hva vi hadde av totalkapasitet for hver enkelt vare. 2600 står det her at summen er for vare 1, og hvis vi summerer etterspørselen etter vare 1, så ser vi at den er 2150. Excel her har listet at den er 2150. Så vi kan altså på forhånd her finne ut at vi har nok kapasitet, og vi trenger ikke restordre. Så det var eksempel 8. Og første trinnet var altså å maksimere kundeønskene, sånn som det der. De andre funksjonene våre er jo da akkurat sånn som vi har hatt dem i eksempel 4 og så videre utover. Så dem går vi ikke gjennom på nytt. De har vi vært gjennom et par ganger allerede. Her var trinn 1, og så minimerer vi kostnaden i trinn 2, som sagt. Og disse restriksjonene her er altså helt identiske med det vi har hatt før. Og her kommer da den siste restriksjonen, som sier det at totalt oppfylte kundeønsker skal være større eller lik H stjerne, som da var den maksimale verdien vi fant i trinn 1. Så H stjerne her er da maksverdien fra trinn 1. Det var en ekstra restriksjon vi puttet på til slutt. Da er vi ferdig med eksempel 8. Og vi tar rett og slett pausa vår, og så begynner vi på eksempel 9 etterpå.